Hei folkens, og godt nyttår! Velkommen til en ny episode av Oppdrag Futt, episode 35. Og jeg vil bare starte av med å beklage for at det har kommet veldig lite videoer i jula, eller det har ikke kommet noen i jula, rett og slett. Den siste videoen min var vel noen av 20. 22. kanskje, eller 21. Jeg har i hvert fall bare fokusert på at i jula skal jeg bare kose meg, ikke... Ja, rett og slett bare lade opp batteriene, fokusere på venner og familien de rundt meg, og så heller bare komme sterkere tilbake på det nye året, der vi forhåpentligvis fortsetter grinden vår. Ikke bare selvfølgelig på Road to Glory, men på YouTube, og gjør det her til et best mulig år. Det håper jeg virkelig at vi kan klare å få til. Så vi er tilbake. Jeg har ikke vært helt avkoblet fra FIFA i jula, det har jeg ikke. Det har jo vært Footmans promo og diverse, så jeg har jo selvfølgelig prøvd å få gjort det som har vært å gjøre i spillet når det kommer til både SBC-er, objectives, og så videre, og så videre. Så grinden har ikke vært på pause selv om jeg ikke har lastet opp i løpet av jula, det skal dere føle dere trygg på. Så det vi har startet opp med er at vi har fullført market matchup, som vi har vært ferdig med der. Så begynte vi å få en fornyelse av daily objectivesene. Ikke at det er nødvendigvis veldig stor fan av, men det er i hvert fall noe nytt i daily objectives, så det er jo for så vidt bra. Men jeg håper at jeg kan fornye det enda litt mer. Så fikk vi en ny season, juletid, som egentlig da er season 3, men det er tydeligvis bare en sånn mellom season. Season 3 blir vel den som egentlig blir etter den som er da juletid nå, som er cirka en uke igjen i morgen, tror jeg. Så blir det spennende å se hva de gjør da ved neste season. Men jeg har vært veldig fan av den season som har vært nå, litt sånn kortere, litt mer laid back nå i jula, og det synes jeg for så vidt jeg har gjort en god jobb med. Så veldig, veldig fan av det. Men vi må fortsatt grinde litt XP og sånn. Vi har gjort ferdig uke 1 bronsje, som vi kan se her. Det får vi 200 XP for, i tillegg til alt de smågreiene. Så fikk jeg da 40 målgivende. Jeg tror jeg lurer på om jeg fikk det i løpet av weekend-ligen ganske greit, pluss noen andre kamper sikkert. Så begynte det å bli litt... Jeg måtte begynne med den Rosio-objektiven. Den måtte fullføres. Noe som skal vise seg senere at det blir ganske lurt, fordi at vi har jo fått icon swaps da, selvfølgelig etter det her, der man må ha first owner med Bundesliga og sånn. Og der blir Rosio definitivt en spiller vi skal bruke. Så fikk vi da en Zidane Tifon. Forhåpentligvis en Tifo. Altså, jeg kommer ikke til å bruke den Tifon med mindre jeg har Zidane i laget mitt, men det er fortsatt en kul Tifo, så jeg fullførte den. Så vi får noen packs ifra de objectivesene, før vi da går opp til da nivå 6. Nei, nivå 7 er det. Der vi får da et stadiotema. Jeg velger å gå for den stygg genser. Der vi også senere har en Tifo, hvis vi ikke har allerede fått den. Så har vi en ny Footmess SPC. Det som jeg var veldig kritisk til i starten, var at de her Footmess SPC'ene var untradeable i starten. Mesteparten av dem var untradeable. Jeg skjønner ikke hvorfor EA, når de hele tiden ved sånne SPC'er har gitt tradable packs, hvorfor de skal da plutselig gi untradeable. Det skjønte jeg veldig lite av, egentlig. Men etter at det kom litt feedback fra communityet, så gjorde de dem på slutten til tradable. Så det viser jo at EA hører litt rann etter hvert fall, så det er forstått bra. Så vi fortsetter, går opp i nivå. Her lurer jeg på om det er nivå 8 eller 9. Får en pack som ikke inneholder noe sånn veldig bra. Så det var vel nivå 8, ja. Så går vi over til nivå 9, som er da et Fabian Delph-kort, som også kommer til å bli kjekt å ha når det kommer til Icon Swaps, fordi vi har en first owner med engelske spillere, og der kommer jeg definitivt til å bruke Fabian Delph. Så vi vant vi våres 200. Foot Champions-kamp. Får en 100-kamp-pakke, og det vi får er Borja Iglesias, og den her er untradeable. Så pack-weighten var ikke så veldig bra. Jeg kan droppe det sånn at de senere packsene, jeg har gjort masse recording som jeg må catche opp med. Det blir nok en på en måte episode til der vi må catche opp. Men fra i hvert fall neste video, så blir mye av packsene spart i forhold til Team of the Year, som da kommer nå på mandag. Så jeg sparer mest mulig av packsene til det da.
Så fikk vi en ganske, jeg har ikke gjort veldig mange av Futmes spillere spesial, men her var en spiller som hadde veldig lyst til å gjøre Acuña. Og folk tenker, hvorfor har du lyst til å gjøre han her? Han er venstreving, han har ikke nødvendigvis den beste setsen til en venstreving. Men jeg skal bruke den som supersub, som da defensiv midt. For der er han utrolig god som en box-to-box-spiller. High work rates, kan å skyte, passninger, OK pace, bra fysikk, bra forsvar. Bra dribbling, så det kommer til å være en utrolig god spiller å ha som defensiv midtbane. Ikke noen forandringer i elveren, men vi fikk inn en supersub i da Acuña. Så med det så går vi over til da rewardsene våre, som ikke var siste rewards, men før der igjen. Så det er litt å catch up med, men kos dere i hvert fall med de rewardsene. Ok, vi har rewards i dag. Martin er på øret mitt, så da får dere høre også han samtidig. Hei. Hei, Martin. Så Martin både ser og hører og kan snakke. Jeg tror nok dere hører, og hvis ikke så hører jeg det rett med ut. Men det er ikke noe krise hvis Martin sin stemme ikke blir med. Vi starter med Division Rivals. Jeg har ikke peiling jeg har fått den gangen der, for jeg har spilt bare Weekend League. Så vet du hva, vi bare tar tradeball packs. Vi. Det er to packs forskjell, liksom. Ja, vet du, vi tar tradeball. Ja. Ok, så rank 3 ble det. Jeg har ikke noe trua på 35 packs i det hele tatt, men det hadde jo vært artig når det var bra da. Skal men du får noe bra hvis vi får 500... Nei, ja. Ok, men det ble... Åh! Hei! Det... Nei. Åh! Ja. Ja, ja, men altså... Hallo! Hallo! Ja, ja, men... Altså, jeg har fått Loris så mange ganger i år. Jeg har fått så mye dårlig spiller i år. Men Loris har jeg fått en del ganger. Altid like kjipt når du ser Frankrike, eller walkout, Frankrike, og så ser du keep. Jo da, når du først får i Frankrike, men det var 35 på ja. Deep Drive, og så sa, jeg tar det. Skal vi se, Sancho. År og drink, altså, sånn 84-83 går jo på veldig mye nå. Mm-hmm. Nei, men greit, vi kjører på den neste 35. Oi. Altså, får vi board train her, da har det vært, Oi. Ja, men hallo, altså, inform. Ja, inform. Nei, ok, jeg husker den gåsa der, ja. Altså, til et 79-rate-kort, så greie stats, men kommer jo ikke til å bli brukt. Ja, nei, det er SPC, da. Og det er 10K, liksom. Åh, Old Trafford, ey! Og så er det MFC-logo. MFC. Marvel FC. Det var Div Rivals. Bra, jeg føler Martin bringer oss bra med løkk her. Håper du ikke har brukt den opp nå, når vi skal ta for Champions. Så jeg kom på gul 3. Jeg rakk ikke å spille så mye før jeg skulle på julefeiring, så det ble 15 seire i stedet for 17. Men... Men shit, ass. Men... Jeg har hørt at det er gul 3. Det er der løkken er. I en av dem her så ser jeg for meg at det kommer til å være Neymar. Så den tror jeg egentlig kommer til å være til venstre, men vi starter til høyre. Skal vi se... Ja... Max ser bedre ut. Ja, jeg tror vi... Altså, to be fair, det er ganske bra stats på Max, altså. Ja, det er decent. Jeg kommer ikke til å bruke noen der med ansatt, så... Men jeg sa jo at det var din til venstre, det er Neymar, va? Så, her har dere Neymar. Ikke vel å drepe stemningen helt, men Liverpool scoret også. Jau. Ja. Du får ikke noe bra i Red Bull Replics uansett, så hva må ikke. Ok, men vi har en 50-go-pack. Det kan jo gi noe bra. 35-go-packsen var greist da også, så... Hei, Let's go. Ok, den var ikke boarding. Oh my god. Ok, neste 35. Kan den gi noe bra? Ja, det er i hvert fall Bård. Så nå kommer Beneder. Nei. Eller ikke. Tror jeg ikke. Jenny! Ok. Tidens nest beste spiller fra Togo etter Adebayor. Riktig. Aller siste mulighet til noe bra. Martin, frelse oss med litt løkk her nå. Ok. Nei. God start. Kom an. Nei. Siege det. Deilig. Det er jo sånn 12K da. Greit, det var alt for rewards denne gangen. Ja, hadde ikke den beste rewards han, kunne jeg ikke forvente så bra, men takk for litt løkk fra Martin sin del. You're welcome. Ja.